Hei alle sammen, yes, ny smaksvideo, denne gangen Cola Ra fra Ramune. Japansk, er det ikke det? Kona mi vet mer om det her enn det jeg gjør. Hun er sånn cola-fan, jeg også er veldig glad i cola-smaken. Bare se, ikke nødvendigvis Coca-Cola, men ja, cola-smaken da. Så veldig spent på den. Dette her er en serie, liten serie hvor vi tester drikke fra, som vi hentet opp i sånne såkalte utlendingbutikker, eller de kaller det eksotisk matbutikker, er vel mer PK å si, er det ikke da? Ja, dere skjønner hva jeg mener for noe. I Larvik så er vi heldige å ha fire stykker av de, kanskje vi har fem også. Og ja, det er noe greier med de her, er det ikke det? Skal jeg finne ut, eller, av det? Ja, det er en sånn ball som skal ned i. Du skal trykke den ballen ned. Med korken? Ja, det vet jeg ikke. For jeg har ikke brukt den typen der. Prøv med fingeren, da. Det er et eller annet der, sånn. Det er en sånn liten sikring her. Der, ja. Den litt der ned, vet du. Jeg trodde du skulle tatt den opp først. Jo, men den satt fast, så jeg... Ja. Fader og hardt over. Åh, jækla! Så kullsyra ikke, det er sånn som beholder kullsyra i flaska hele tiden. Så artig. Jeg har sett de flaskene, har jeg aldri prøvd før. Og ballen har blitt der, faktisk. Lukt. Lukter litt sånn... cola fra dispenser. Så skjønner jeg meg, sånn der... Skal jeg prøve å smake, da? Jeg burde ha til jeg glass. Helt sikkert. Ta og kutt, så skal jeg hente glass. Bare start den. Stopper den, vet du. Ja. Er den god? Ja. Sånn er det heldig oppi. Det er... Det er vel kul video. Det er mest klønete. Du må ikke helle den helt opp, det er for da tettet den bare igjen. Ja, det, takk for det da. Jeg og japansk brus går... Jeg er ikke kamerater. Jeg er glass, ja. Det er datteren min ved siden her. Jeg er også glass. Og du smaker? Ok. Veldig stram cola-smak. Det er sagt, nesten sånn jeg får sånn... Kona er veldig smakelig, så vær så god. Var det godt, eller? Ja. Ja, jeg får nesten sånn fornemmelse av... Litt sånn der Mr. Freeze-cola. Hvis du skjønner meg, for noe sånn veldig intens. Jeg synes den var litt syrlig, ja. Den var ikke så søt som jeg trodde den skulle være. Det er den ikke. Den er syrligere. Det går ikke an å drekke den flasken. Den er veldig rar. Det er noe av det rareste, altså. Kolønte design. Jeg vet ikke, jeg gjorde det riktig. Det var jo sånn der manual bak der. Tann, ja. Det er ikke noe ettersmak, da. Det er det jeg mener, de ramune er veldig fort sånn at de ikke smaker noe. Er det sånn? Ja, det er første ramune jeg smaker, så... Nei, ternekast. Ja, kona mi, jeg tror vi pulger venter. Ternekast. Spørsmålstegn. To, kanskje? To? Ja, det er ikke noe mer. Nei, jeg gir en... Syrlig... To. Litt sånn skuffende til å være cola, så er det litt kjedelig. Terningkast, Alea. 1, 2, 3, 4, eller 5, eller 6? 1. 1, ja. Ok. Du likte den ikke. Uansett, har du prøvd den? Si hva du vil i kommentarfeltet. Si hva du mener i kommentarfeltet. Så kommer vi snart tilbake med en ny test.